Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og velkommen til en ny Vlogmas-video. Unnskyld bråket fra oppvaskmaskinen, men den er på, så da får vi bare ta det med oss. I dag så skal jeg lage to veldig klassiske tilbehør til julematen, i hvert fall for mange. Det er surkål og rødkål. Og det er egentlig veldig lett, hvis du bare vet hva som skal opp i kjelen, så er det her utrolig enkelt. Jeg har alltid tenkt at det her er kjempevanskelig, og fyr som meg tør ikke å prøve. Så lagde jeg surkål i fjor, og det gikk veldig bra. Så da tenkte jeg i år, så skal jeg være dobbelt så modig og prøve meg på rødkål også. Og da skal vi bare gå gjennom ingrediensene, og så skal vi begynne. Til surkål så trenger du da kål, du trenger et eple, kjøttkraft, karve og salt, litt eddik, sukker, pepper, og du trenger en stor kjele. Til rødkål så trenger du også en kjele. Så trenger du rødkål, eple, litt salt, eddik, sukker og kjøttkraft. Det vi nå skal gjøre er at vi skal legge kål og epler lagvis opp i kjelen her. Så da begynner jeg med litt surkål. Det jeg har her er ca. 400 gram surkål. Jeg kommer kanskje ikke til å bruke alt. Så har vi oppi eplene. Det trenger ikke å legges noe sånn fint. Så har vi oppi litt grann salt og karve. Før vi tar et nytt lag med surkål, eller kål, som det også heter nå, før det blir ferdig. Og mer eple. Mer karve og salt. Så skal vi ha oppi kjøttkrafta våres. Det her er en liter, jeg skal ikke bruke alt det. Jeg skal ha oppi ca. 1 dl oppi her. Så det skal ikke dekke. Sånn. Så skal vi gjøre klar rødkålen før vi tar den bort til ovnen. Vi gjør akkurat det samme når det kommer til rødkålen. Vi begynner med rødkål. Så tar vi eple. Så litt grann salt. Mer rødkål. Og mer eple. Så tar vi resten av saltet. Og nå skal vi ha oppi ca. 1 dl av krafta vår oppi her også. Før vi tar det bort på ovnen, så skal vi ha oppi eddiken i hver av kjelene. Sukkeret skal vi tilsette senere, så da bare tar vi eddiken oppi først. Nå skal de her få lov til å koke opp, og så skal de trekke i 45 minutter, og så smaker man til med pepper og sukker underveis, og så må man huske å røre. Da kommer jeg tilbake senere. Oppi hver gryte nå, så skal jeg bare ha litt pepper og litt sukker, og så skal vi la det trekke videre før vi tar og smaker det til på slutten. Og det var rødkålen. Da skal det få lov til å trekke videre. Da har surkålen og rødkålen min kokt i 50 minutter. Jeg fikk 500 milliliter av hver ting, noe som jeg synes var egentlig veldig greit. Jeg smakte til med sukker og eddik og pepper, og måtte ha oppi litt ekstra av hver. De eksakte målene, de skriver jeg under her, fordi det er litt sånn til og fra. Så jeg bare skriver den oppskriften jeg har brukt, det er fra Matprat, så den skriver jeg under. Og så, tusen takk for at dere så på.
Og så snakkes vi. Ha det!